Vi når alle folkeslag som bor ved Silkeveien. Dette er vi kaller turkiske belte, fra Kina til Tyrkia, gjennom Tyrkia, det går til Europa. Der bor 200 millioner mennesker som taler tyrkiske språk. Dette er tyrkiske folkeslag vi kommer med evangeliet. Dette befolkningen er tyrkisk, folk som bor i tyrkiske belte, er minst evangelisert folkeslag i dag i verden. Dette er, etter hva jeg har forstått, mange muslimer som bor i disse områdene. Hvilke utfordringer gir det? Ja, det er veldig sterk bevegelse i disse folkeslagene, for det at evangeliet er veldig nytt for dem, og det, særlig det er veldig sterk når det kommer på sitt eget språk i morsmålet. Og så en av dem som ser ut sånn som meg, som kommer med evangeliet, dette gjør en stor utfordring for hele folkeslaget, alle folkeslaget som bor ved Silkeveien. Det som er interessant er at dette kirkes historie for Sentral-Asia og for tyrkiske folkeslaget begynner fra 1991, når Sovjetunionen har falt, da vekkelsen har kommet til vårt land. Jeg er en av de første som har blitt frelst, nummer 7 for hele landet. Første generasjon kristne i mitt eget land. Sånn er situasjonen i tyrkiske belte. Vi opplever dagens apostelsgjerninger i det feltet, i disse landene der. Men hvor sender dere TV-programmene dere sender da? TV-programmene vi sender via, det er en skandinavisk menigheter og kristne organisasjoner som står bak i den TV-kanal som heter Kanal Hayat. Det er livets kanal. På norsk det oversettes sånn. Så det sendes fra Sverige. Og Norge og Sverige er med i det som står bak den kanalen. Det er 24 timer sendes budskapet i ulike språk. Turkiske, aserbajdsjanske språk, nå er det turkmenske språk. Jeg forkynner på turkmensk i den kanalen. Etter hva jeg så, så holdt du altså en andakt i 25 minutter, noe som i Norge nesten er uhørt. Hvordan er det mulig der nede? 25 minutter, det er det egentlig for min folkeslag. Det er alt for kort. Fordi at vi er ikke så preget av tiden, og vi lever ikke den hast eller sånn som vi lever her i Vesten. Og vi ikke bruker engang klokke så mye. Vi bare ser på solen. Solen går opp, solen går ned. Solen er midten. Da, sånn vi lever, i stort sett folkeslaget. Derfor kulturen er det helt annerledes der. Gudstjenesten er det korteste gudstjeneste er det 2-3 timer. Det kan være hele dags gudstjeneste. Derfor folk blir alt for lei når det kommer budskap på 25 minutter. Men det er ikke det samme som her i Norge. Ja. Det er, folk tåler det. I mange muslimske land så er kanskje kvinner, i hvert fall skal det være litt forsiktig med å komme fram. Men så er du på TV og er med og forkynner evangeliet. Hvilke hensyn må du da ta? Det er kvinnene må kjenne at Gud elsker dem, og de har like verdig som mannfolk foran Gud. Ja, det blir veldig, veldig sterkt for muslimske kvinner når vi kommer sammen med min kone. Vi forteller dem fra Bibelen hvorfor kvinnene har blitt gitt for oss menner. Hvordan Jesus ser på kvinner, hvordan de skal behandles ut av Bibelen. Dette gjør en veldig sterk rører hjertene til kvinnfolket, fordi at de ser at deres verdi er mye høyere hos Kristus Jesus enn de opplever i Koranen, i muslimske kulturen. Får dere respons? Ja, det får vi veldig mye respons, selvfølgelig. De skriver gjennom mobil, sms'er også, de skriver gjennom datamaskin, internett, vi får det, og så blir noen ganger sånn mest det er negativ. Ja, negativ vi blir får, det. For det at folk blir veldig rørt av budskapet, og muslimer
Og de ser at dette er noe trussel. Jeg blir anklaget veldig mye at det Vesten som har kjøpt deg og betaler deg så mye penger. Hvordan opplever du at arbeidet blir tatt imot i Norge? I Norge så vil jeg si at det har vært litt tungt å presentere arbeidet vårt. Det virker som folk er veldig selvopptatt rundt sine egne arbeider og se nye misjonsfelt og se at evangeliet skal spres der hvor det ikke er spredt før. Det har vært tungt. Vi er glad for det som har vært og alle som har støttet. Men vi har mange utfordringer, vi har mange arbeidsfelt, vi har innfødt evangelister vi vil støtte, og vi skulle ønske at det var lettere å engasjere folk her. I Sverige så har det vært lettere, og vi har opplevd stor støtte fra svenske, Ljus i Øster blant annet, og Ibra Media, og menigheter i Sverige, mens i Norge har det vært tyngre.